Hei, har du noen ganger sett svaner sitte opp i trær? Eller hakkespetter som sitter ute i ørkenen? Det har du sikkert ikke. Og alle vet at fuglene er veldig forskjellige. Vi har tenkt nå å lage et nytt kurs for barn og unge, også eldre, nybegynnere, for å prøve å se en sammenheng mellom hvordan fugler er bygd og ser ut og lever, og forskjellige naturtyper. Vi kommer til å gå gjennom de vanligste begynnerartene. Det er et begynnerkurs dette her. Og vi skal ta for oss for eksempel fugl i hagen, fugl i skog, fugl i løvskog, fugl langs kysten og fugler i vår våtmark. Mange har problemer med fugleverdenen, husker det selv, og det å komme i gang. Det er såpass mye fugl, men vi håper at etter dette kurset her, så skal man ha en viss følelse for de forskjellige gruppene og hva man kan forvente å se, så at man kan tåle å gå ut på egenhånd. Kanskje kan man da få seg en egen hobby, og vi kan få en fornyelse i det fuglemiljøet, som stort sett nå består av masse gamle gubber, sier stort sett. Til dette kurset har vi vært veldig heldige, for det koster å lage kurs. Og vi har faktisk fått en bra støtte fra Sparebankstiftelsen DNB og fra Besiare Stiftelse, så at vi kan få et fullfinansiert kurs som vil gå her ute på Holmen i august-september, og som noen forelesninger og aktiviteter på kveldene, og så vil vi ha et par ekskursjoner ut i naturen. Vi vil takke sponsorene for dette her, og håpe at det melder seg på en del folk som kan da få en ny hobby, ny glede ved livet og naturen, og at vi kan få, som sagt, gjennomsnittsalderen ned.